Yay, ny t-skjorte, yay. Ja, hallo, folks, nå er vi her. Og i dag skal jeg bare fortelle at jeg skal streame fra klokka tre til klokka halv fem, eller blir det en og en halv time stream på Twitch. Så gjerne kom innom, del med venner hvis dere vil at, eller hvis dere har noen venner som ser på kanalen min, så setter jeg utrolig stor pris på om jeg deler med dem også. Så snakkes vi, folkens. Ha det bra. Og vi spiller minigames. Og Trials Fusion.